Tid. Dette går vegen. Utvilsomt. En til i samme hålet. Tror du det? Sånn ut til høyre der. Tieren. Eller den nier. Ja, det er to nier, en tier og en åtte. Ja. Nieren ligger helt i kanten på tieren. Bra det. Pent. Det er pent. Det er bra. Nå må du fortelle hvordan første trening gikk. Så to tider, stemmer det? Jo, det har vært et par. Må vurdere det. Flaksen er brukt opp. Ja, må så få opp litt. Litt flaksen. Nei. Helt stille med en gang du var. Ja. Første trening hun har gjort, hvordan det var resultatet? Resultatet var å dra inn masker. Ja, filmer du nå? Filmer, ja. Da, nå kommer det. Ingen kommentar. Nei.